Alright, hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Fredrik Ellenoravind, og i dag så er jeg tilbake med et adventure map. For dere vet jo at jeg digger sånne maps som det her. Så i gangen her så har jeg ingen anelse på hva mapet her engang heter. Så vi bare tar og kjører på, og det står et skilt rett, på veien, rett foran meg på veggen her nå. Nå spør, are you a guy or a girl? Så jeg spør meg om jeg er gutt eller jente, og jeg da rett og slett er gutt. Ok, mappet heter Quantum Labs av Cloudwolf. Click this, står det her. Skal vi se start map, button appears after you click the info button. Og her har vi å steike. Da kjører vi på. Wow, her står det et langt bibelegg. Ok, supert. Bare sånn lang bibeltekst her nå, der. Og så nå kan vi kjøre på Cloudwolf Minecraft Presents. Quantum Labs, Cloudwolf Minecraft Presents, Quantum Labs. Ok, det er stille, det er veldig kult. Wow. I alle dager, what was this? Was that a door? Var det døra? Must have been mail? I should check that. Go to your front door, pick up the book on the ground, right click and read it. Ok, please knock first. Ok, jeg gjorde ikke det. Det var doen her da. Ok, da er det døra her i hvert fall. Skal vi se, der har vi... Boka. Written book. Yes, my request for internship, bra bra. Get dressed, some food, and head over to the lab. Follow GPS in your closet with the clothes. Åh, seriøst her da. Your application for internship. Please report to professor. Ok, supert. Så vi skal i alle fall på et eller annet lab av noe slag, tenker jeg meg. Skal på noe, i alle fall vi bor på en lab eller sånn. Skal jobbe på en lab. Shiny, fancy, GPS. Ok, supert. Skal vi se noe på dassen her egentlig? Nei, sikkert ingenting på doen her. 6 hours later. Og vi skal av en her. Ok, stille. Så vi er i alle fall i en by da. Det er jo tøft. Det er veldig lite folk her da. Ha det. Skal jeg rette over her, sånn noen biler? Nei, det kommer ikke noen biler. Det er jo ingen folk her, det er bare jeg som er her. Det er jeg som er i byen. Skal vi helt ned, vi skal kanskje bort dit. Det kan være på grunn av run distance. Ned bare på 4. Det er sikkert derfor, vet du. Det har sikkert skjedd mye mer hvis brunnesesen har vært større. Ok, det er ikke noen vits å klikke på noe, fordi at det er ikke noe bil her, det er ikke noe folk her. Etterslett. Ok, men super, da er vi på Quantum Labs. Right click, receptionist. Yo boy. Welcome to Quantum Labs, how can I help you? Next. I'm here for my appointment with Professor Ortega. I'm going to his new intern. Ok, supert. Supert, supert, supert. Ok, der vet du. Åh, nei, stille. Der var det også sånn heis. Åh, hva tøft. Så stille. Det er digge da han klarer å lage sånn her, altså. Det er så tøft. Men skal ikke vi opp da? Eller skal vi nedover? Kan han klare å lage sånn her? Jeg skjønner ikke hvordan han klarer å lage sånn her. B3. Det er dritkult da. Se på her, det er dritstille. Åh, det er derfor jeg digger sånne maps sånn her, vet du. Derfor jeg digger sånne maps sånn her. For de er steinkull. Ja, for veldig mange av dem er ganske gode laget. B4. Ok, B4. Jeg skulle skjønt den. Det vet du, knock on the professor's door, right click. Ok, hvor er da professionens dør enn? Det er sikkert den her. Speaker. Go right click on Ortega. Ok, her er professoren, vet du. Skal se, han er sikkert kjempeopptatt, vet du. Så, hva er det du trenger meg egentlig til å gjøre, professor Ortega? I was working on some calculations before you came in. They almost finished, but I can show you what our main project is first and catch you up to speed. Ok, men det er stille. Skal vi se, da skal jeg ta og følge etter han her, da. Jeg var ikke sånn helt sikker på hva han ville at jeg skulle ta og gjøre, eller hva jeg ville jobbe med. Du bare går rett gjennom døra. Ok, det er jo fint. Bare gå rett gjennom døra, du. Ja, så tøft. Så stille. Welcome to the Biogenics Lab. Kjempetøft. Ok, herregud, vet du, jeg må jo seriøst lese noen bibelen, da. De skriver så mye nå. What are we working on? Follow the professor again. Ok, så vi har jobbet på en del prototyper. De har jobbet på en del prototyper. Jeg skal i hvert fall, oi, tydeligvis gjøre noe. Emergency escape. Da skal jeg ikke, let's open this. Armory. Prototype holding. Ok, er det en gris, altså? Ok, here we have a normal pig. Or is it? Eller kanskje ikke, kanskje han kan fly opp i taket. Eller kanskje så kan han fly. Ok, jeg skjønner. Biological science deals with recreating living things using technology.
I'm pretty sure pigs don't usually do that. Nei, vet du, jeg er så utrolig sikker på at griser, de bare skifter ikke og kan plutselig gå i taket. Gravitasjonen forandres, vet du. Well, I always like to make a few modifications. Jeg skjer det. So, this is legal. There are some laws to protect animals, but these are not real animals. So, they are machines made to mimic them. Ok, så det her er ikke et ekte dyr, det er bare en sånn robot. Dette må være tøffe død. This is the future of technology. Ok, nå er jeg skikkelig spent her, Ortega. Nå får du bare kjøre på. Ja, du får bare... Kom på meg, trykk på next hele tiden. Åh, det sier ikke at jeg må trykke på next hele tiden. Humanoid robotics. I moved from making animals to making humans. Ok, så han her har faktisk laget mennesker, han her. Han tullingen her, han har faktisk laget mennesker, han. Ok, nei, men det er jo ganske stilig, egentlig. This is the Alex, the first human prototype. Kan jeg gå inn i rommet, vær snill? Please, jeg har lyst til å se på den. Ok. 6.5 hours later. Ok, så jeg skal jobbe da med technology, altså. Jeg skal jobbe med å programmere ting. Jeg kan jo ikke det. Jeg kan jo satt det ikke det. This observation room, ja, det skjønner jeg. Det skjønner jeg virkelig. You can see Alex from here, and there are 2 computers to work on. Feel free to work on the left computer. Ok. Oh, that must be 3 o'clock time for my lunch break. Did I leave you here for the time? Information. That's okay, see you after lunch. Bye. Wait. Don't forget, no matter what you hear, no matter what you see, do not leave this room or open any doors. Okay? Sounds spooky. Anyways, bye. Right click on the share to sit, it may take a few tries. Okay. Okay. I think it came from Alex's room. Han stikker av! Han stikker av! Han stikker av! Han skjer på meg jo! Bruk ikke han! Hva skjer? This shouldn't be possible, it's just a robot. It can't... I can't think on his own, can it? Oi, Alex sier til meg, hey you! Hallo, den der opp. This door doesn't open on its own. I don't know how you can do this, but I'm not supposed to open the door. Come on, I'll tell you, I won't know how I got out and rest. I just assume you broke the glass. I just tell someone how did it. Look, right now you either help me or go out to jail for breaking private prop. Shit, ass. Ok, jeg skal sjekke at... Ok, så jeg skal åpne den døra her for Alex. Jeg vil egentlig ikke gjøre det her. You really don't know, there's no going back. Nei, det er ikke det. Men du er en robot, du klarer ikke det her, vet du. Du får ikke til det her. I'm going to visit the armory, just down. We need a weapon to escape. Oh shit, vi trenger seriøst våpen, vi skal seriøst krig oss ut herifra. Ok, hvordan... Ok, greit. Shock bow. Power fists. Dial, there no... There is a weapon for... Jeg skal ha den bua, jeg skal bua. Special code order, I'm not sure what I think, but it has to do with the symbols on the walls inside the cages. Rotate the item frame. Ok, rotate the item frame's item at the dial to correct pattern to open the weapon cages. Do not worry about the command block's rotation. Tror jeg har litt noen selv snøring på hvordan jeg skal klare å finne ut det her. Det er 3 stykker, det må jo være mange kombinasjoner av dere på her jo. Ok, vet du, vi prøver med at alle sammen står riktig. Nei. Sånn. Åh, ok, det var den riktige. Supert, kanskje jeg var sånn. Ok, supert. Jeg tar den her. Supert, tusen takk. I'm not really good with long range attack. Nei, det går fint, det gjør jeg. Skal jeg åpne en ny en da? Åja, ok, de står inne der de, ja. Aha, ok, da skjønner jeg. Jeg begynte å lute den igjen, for jeg så ikke den, vet du. Sånn, og så må den der opp. Der. Supert. We got all the pens, then follow me to mention room. Access panel. Kjører på. Blip, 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 blip. Cut the wires behind the access panel. You should... What? Hvordan skal jeg klare da? Åh, jeg skjønner ikke. Well, I guess we can just work together to guys get the wet since we'll be rough for them. Her har vi basten. Nei, baton har vi du. Og vi har ikke infinity på den. Vi har power 1. Alright. Alright. Skal vi se, jeg må sikkert... Ok, det er jeg bare ikke. Jeg må sikkert skyte meg, vet du. Skal vi se. Der og der.
Den der må vel åpne seg nå. Og der mistet jeg. Åh, herregud, jeg mistet han jo. Og jeg skal kjempe på dem her, ja. Jeg blir slått, ja, liksom. Dette må jo være, hva er det for noen guards eller sånn? Ok, ser det som om jeg skal klare det her, eller? Jeg døva med en sånn, jeg er så dårlig. Ok, nå får jeg kartet til rom nummer 2, skal vi se. Nå flyr de også i alle dager. Alex, hjelp meg! Hjelp meg, Alex! Alex! Hjelp meg! Ok, kjempebra. Puh, det der var jævlig nærme. Det der var super nærme, liksom. Skal vi se, Ok, der og der. Hjelper ikke det? Ok, så jeg må treppe alle sammen her, ja. Ok. Der vet du, der har vi noe spennende. Han skjønte å drepe meg på noe liksom her. Han skjønte å drepe meg kjempefort. Robo-spider-mech. Tydeligvis, en tydeligvis en diva-ish. Han dreper jo... Ok, han dreper den, ok, greit. Jeg tror ikke de gjør noe, jeg. Strålende. Det gikk jo kjempefint. Det gikk jo superfint, da. Ok, stik. Også enda mer piler. Det liker jeg. Og så kjører jeg på. Nice, next to text about you need to find out the button to open next room before the times run out. Ok. Ok. Ok, åh. Kjør. Jeg trykker den lukkes av. Ut, ja. Ok, så jeg må springe så fort jeg bare kan, altså. Ok, det tror jeg... Vet du faen, det er button. Åh, for real, liksom. Ja, det skal ikke være så vanskelig å finne, da. Forhåpentligvis skal den ikke være så vanskelig å finne. Oi, i alle dager, hva er det her for noe? Åh, jeg har tid på meg, og sånt, jeg har tid på meg. Ok, jeg dør dritt fort. Der har vi en, der har vi en. Supert. Åh, ok, så jeg har tid på meg, altså. Ok, parkour, go to the top. Ja, selvfølgelig skal jeg på toppen. Ja, ja, pass deg, Alex. Alex, pass deg. Kan ikke du bare fly opp da, eller sånn da? Hjelp meg opp! Jeg var press! Jeg føler meg stressa. Jeg føler meg sånn skikkelig stressa av å gjøre sånn her, sånn. Skal jeg hoppe over dit, ja? Ok. Nei, sør nå. Jeg klarer ikke det her på 10, vet du. Jeg er superdårlig, sånn til parkour under stress. Jeg klarer det ellers hvis jeg ikke er stressa, liksom. Men sånn, akkurat nå så får jeg ikke det hvis jeg er stressa, for nå føler jeg at jeg har et tidspress på meg. Og da ble det bare mer... Ja, så der, ja. Så der, ja. Nei. Ja, jeg skjønte den der kom. Jeg kommer ikke til å klare det her når jeg har tid på meg. Det kommer jeg altså absolutt ikke. Ok, nå følte jeg at jeg helt har sånn press på meg, så nå går det forhåpentlig litt bedre. Må så komme over dit, og der. Ok, kjempebra. Supert. Yes, I never made it so far. This far, I usually don't get past the agility part me. Ok, kommer ikke så langt, nei. Ok, men det er i alle fall noe greier her da. Ja det. Det er sånn noen smiler og hele pakka, men vi skal sikkert tilbake. Tror jeg. Jeg har egentlig ingen anelse på hvor vi skal. Eller, Alex, skal vi her? Nei, ok, du vil ikke snakke til meg. Greit, da får du snakke til henne. Men det er kanskje ikke raskt nok til det her, eller vet du. Så det kan være en greie. Ok, men hvor skal vi da egentlig? Opening, vi skal her da, skal til midten. Så følger vi med en internecom. Those guards. Her har vi, oi steke, ja, halla brusjan. Her har vi FBI og hele SWAT, jo. Ok, yes, det er sikkert det. Ja, about those. I don't know how, I think I can kill another person. Look, if they're going to extend to bring another knife, they won't take your life. But no, it's kill or be killed, det er sant. Ok, så Alex har sagt til meg at de lurer folk, altså sånn spilleren som jeg spiller nå, de lurer folk inn til labben sin. Så jeg tror vi har skjedd noen lye nå, ja. Ja, sjokkbow og sånt, ja. Sjokkbow. Altså, døv er ikke død. Are you kidding with me, bro? Black hole fikk jeg forstå. Shocking! Wapow! Wapow! Wapow!
Kom igjen, Alex, ta han. Nydelig. Her, kjempebra, ta han. Nydelig. Veldig bra. Ordet ditt. Nice. Veldig bra. That was close, let's keep going for more routes. Head up the stairs. Yes, jeg får ta og springe opp trappene. Så kommer den sikkert Alex etterpå. Level B2, intelligence test chamber, så der kan vi ikke komme oss over. Ok, det tror jeg var fint. Åh, Jesus. Ok, Alex skal ikke være med. Alex skal ikke være med. Ok, så jeg har en timer på meg sikkert. Den kjører ikke jeg, så ikke det er sånn til å gå dit. Bra, skal vi se, hva er det ingenting her? Nei, vet du, og der er vi trappa. Vi er trappet. Yes. Det er ikke gøy. Ok, da er vi trappet. Forhåpentligvis, så må vi finne ut hvor vi drar han, egentlig. Ok, vi drar på nytt igjen. Vi kjører. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Kjører jeg på. Vi er kjapp. Vi er rask. Ikke. Åh, det var nærme. Ja, da klarte jeg. Jeg klarte det. We made it. I can't believe we made it this far. Sights in relief. In testing chamber. Ok, det var nærme også. Det var virkelig nærme. Would you be so kind as to hand over to Alex, or will we have to use force? What do we do? I got it. I'm waiting. We don't have all day. Fine, we surrender. Splendid. What are you doing? He will kill you. It's going to be okay. I have a plan. Just follow me to the room on the left on the mark. No. You can be to try to drop your weapon. Shoot the power line about the left barrier. Hva er power line? Ok, det er sikkert den der. Jeg skjønner ikke hva som er, kanskje her, ja. Her, ja, ok. Superfint. Ok, da lar vi escape. Jo da, selvfølgelig er vi kjent å escape, men Alex blir ikke med da. Ja, springer jeg ut med han. Nydel. Kjør på, nei. Åja, ok, kjør på. Kjør på. Ok. Nei, vet du. Det var scary, I'm so glad it was, but then I can't remember last night's surface. I'm not a robot, just use me to drive the research. Got the garbage bin. Ok, vi prøver igjen, vi kjører på. Flotte. En pil, superbra. Take a left, sa han. Uten det, take a left her også. Nei, ok, take a left, sa han kanskje. Nei, søren, det går ikke. Flotte dere! Kan ikke jeg få lov til å komme forbi her da, skal vi se. Den left er jo her da, der da, supert. Ok. Dere får ikke ta meg der, ok, folkens. Dere får ikke det. Det er stort, altså. Det er massivt. Det er stort. Go right. Ok. Ja, skjønner jeg, Alex. Du føler sikkert at du har ansett også. Stor by også. Men jeg er litt irritert over at jeg bruker bare 4 blender distance, da. Jeg springer helt frem. Ok, jeg hørte ingenting. Da springer jeg helt frem. Jeg trenger også mat. Skal jeg right her? Jeg skal fortsette. Ok, da gjør jeg det. Så lenge jeg ikke hører noe fra Alex, så springer jeg bare frem. Jeg kjører som kjent i Quantum Labs. Kanskje? Hva er det? Nei, det kommer til en T-ball der. Åja, metroen, ja. The Metro. Quicker on the train. Ja. Herregud for mas. Kjør på. Kva. Nydelig. Man, that was close. Det var sikkert skikkelig close. So if you're on the robot, then how did you end up here? Så hvis du ikke er en robot, hvordan handler du her? It's a long story. I think I know time. Ok, so that's it. Ok. Så jeg sitter. Supert. Så hvis du i alle fall likte videoen, så var det kult om du kunne legge deg en tommel opp. Ta gjerne også gjør det. Ta gjerne og kommenter, ta gjerne og abonner. Og liker du Adventure Maps, så ta gjerne og skriv inn i kommentarfeltet. For jeg digger sånne Adventure Maps. Så hvis noen kan forbedre meg på, så ta gjerne også og kommenter det. Så får dere en fantastisk fin dag videre. Som sagt, se i morgen med en ny video. Ok, ha det bra.